Hei, jeg skal fortelle litt hvordan Wade-plattformen fungerer. Det er en plattform som er opprettet nå, vi har jobbet med det her siste året. Det er laget for humanitære organisasjoner, men vi ser på at vi ser at dette er en plattform som er mulig å bruke også innenfor andre tjenester og andre industrier. Så jeg skal fortelle litt hvordan vi har designet den her nå i første gang. Og bare ta et eksempel fra humanitære organisasjoner. Vi så at da vi startet å jobbe med de organisasjonene som vi nå jobber med, så vi at hver organisasjon har hver sin pool med frivillige og ansatte som står på beredskap. Og hvis det skjer noe i verden, så tar jo da sier Røde Kors kontakt med sin pool og spør hvem som kan være med og rykke ut til dette oppdraget. Vi så i hovedsak to utfordringer som alle disse organisasjonene her slet med. Det ene var rett og slett hvordan de fikk tak i hver sin pool. Det var mye SMS, mye mail og mye telefonringing for å finne fram riktige frivillige til å kunne dra på et oppdrag, som selvfølgelig var utfordrende i noen organisasjoner. Men også det at de hadde ganske begrenset kapasitet, men de har begrenset kapasitet på ulikt tidspunkt. Så for eksempel i en periode hvor Røde Kors og Kirkens Nødhjelp drar ut på visse typer oppdrag, skulle hende at Team Rubicon sine frivillige hadde ganske lite å gjøre. Så det hadde vært optimalt å kunne på en måte dele på ressurser på en eller annen måte, på en eller annen praktisk måte. Og dette var hvorfor vi startet opp Wade. Så på Wade så prøver vi akkurat det her, og både å streamline kommunikasjon med de frivillige, men også det å kunne dele på ressurser. Og den er designet på en sånn her måte, rett og slett at hver enkelt frivillig her kan selv bestemme hvilken organisasjon den er tilknyttet, og også hvilke sin organisasjon sine oppdrag som den kan se. Så ja, det er hvordan den designet, og så er det ikke vanskelig å se for seg at organisasjonene her er byttet ut med andre typer institusjoner som har tilknyttet og ikke heltidsansatte folk som står på beredskap på en eller annen måte. Det kan være skoler og tilkallingsvikarer, det kan være eventuelt folk som jobber skift innenfor hva som helst, eller leger og sykepleiere som er på en eller annen slags tilkallingsliste, ikke heltidsansatt. Så det er i hvert fall ideen. Så litt til hvordan den ser ut. Her har jeg laget et eksempel med fiktive brukere for en frivillig sentral, norsk frivillig sentral. Skal jeg bare fortelle kort og raskt hvordan ting ser ut. Her er det, dette er en liste over alle frivillige i dette tilfellet, som er tilknyttet til denne spesifikke frivillig sentralen. Det vil si alle de som kan se oppdrag som denne frivillig sentralen legger ut. Hvis jeg kan trykke meg inn på den ene her, så får jeg all informasjon om fødselsdato og eventuelt adresse, kontaktinformasjon. Vi har laget en profiler som er inspirert av hvordan de gjør det på frivillige humanitære organisasjoner. Rett og slett bare enkelt huka av hva slags erfaringer folk har, som da er søkbart på en veldig enkel måte. Også fritekst for erfaringer, hvilke oppdrag personer har deltatt på, og så videre, og så videre. Denne informasjonen er også den frivillige, eller brukeren, har mulighet også til å logge inn og selv endre den informasjonen på en enkel måte. Det skal jeg vise litt etterpå. Så ja, alt av små innstillinger finner man her, på hvilke regioner man har lyst til å benytte seg av, hva slags profiler man bruker i organisasjonen, og så videre. Men litt til kjernen i programmet akkurat nå, er dette med oppdrag. Akkurat nå så ser vi at det ligger litt, den her frivillige sentralen har lagt ut noen oppdrag om innkjøp for en kvinnelegevakt, vi har ikke startet enda. Vi har et pågående oppdrag, og vi har et fullført oppdrag allerede. Så hvis vi for eksempel kikker inn på, skal vi se, legevakt, for eksempel. Her ligger det informasjon om oppdraget, som da denne her admin-brukeren kan opprette og plass og si noe om.
Det finnes også filtre for hvem som skal kunne se oppdraget, basert på hvilken organisasjon du er tilknyttet til, selvfølgelig, men også basert på hvilken profil de har, hvilken region de tilhører, osv. Eventuelt kommentarfelt finnes. Her har jeg full oversikt over de påmeldte, og jeg kan si at i denne listen av de påmeldte, så utifra hva jeg skal se, hvis jeg ser litt på Marianne, utifra hva slags profil hun har, og jeg synes hun er spennende, så kan jeg si at jeg har lyst til å velge henne. Og jeg har mulighet til å se på flere utvalgte, hvis det er flere utvalg jeg trenger, eventuelt maile Marianne, og så videre, og så videre. Så det er litt den prosessen, som er ganske rask og enkel. Og så kan vi jo se også på hvordan det ser ut for hver enkelt bruker, da. For hver enkelt bruker logger ikke på denne plattformen. Vi har laget en egen plattform for det, som ser sånn her ut, som er en progressiv web application. Her kan den frivillige, skal jeg si, i tillegg til at jeg kan endre på min egen informasjon, som selvfølgelig er viktig, som man alltid har oppdatert informasjon på et felles sted, så kan jeg da se på oppdrag som finnes. Her er de offentlige oppdragene som er tilgjengelige for denne profilen akkurat nå, på basis av hvilken organisasjon jeg tilknytter meg til, hvilken profil jeg har, og hvilket region jeg tilhører. Så kan jeg også gå inn på innkjøp kvinne84, og jeg kan lese informasjon om oppdraget og melde meg på oppdraget. Hvis det er behov for det, så kan det også dukke opp et påmeldingsskjema inni her, som vi har laget en logikk for. Det er enkelt og greit slik ting fungerer. Jeg ser jeg også meldt meg på et annet oppdrag her. Jeg har mulighet til å sende en rapport på hvordan det oppdraget har gått, og så videre. Men dette er jo da også et oppdrag tilhørende frivillig sentralen. Og hvis det er flere oppdrag jeg melder meg på tilhørende andre organisasjoner eller andre institusjoner, så vil jo det dukke opp her. I tillegg så ser vi på det å lage kursside for å kunne samle kurs for alle organisasjoner på en plass. Det er noe vi jobber med. Men ja, det er litt hvordan Wade-plattformen virker per nå. Og hvis du har noen spesifikke spørsmål til hvordan dette kan tilpasses for deres organisasjon og deres bedrifter, så er det bare å rope ut. Vi er en oppstart, så vi er tilgjengelige for å utvikle ganske raskt det vi ser det er behov for. Men vi er ganske lette å snu på, og vi har et team bak oss som vi klarer å utvikle nye moduler og sånn, ganske på rappen. Så hvis det er noe, så bare spør. Takk for meg.